Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus. Vel møtt, og velkommen til digital minigudstjeneste her i Ris kirke. Dagen i dag er fjerde søndag i påsketiden. Den kalles også for jubilate, altså en jubelens og gledens søndag. Vi befinner oss fortsatt i påsketiden og i påskegleden. Samtidig ser vi også i teksten i dag innslag av livets barske realiteter. Vi skal nå få høre dagens evangelietekst som står i Johannes kapittel 16. Det står skrevet i evangeliet til Johannes. Jesus sa, «Om en liten stund ser dere meg ikke lenger.» Men om en liten stund igjen skal dere se meg. Da sa noen av disiplene hans til hverandre, «Hva mener han med å si, om en liten stund ser dere meg ikke lenger, men om en liten stund igjen skal dere se meg, og jeg går til far?» Hva mener han med om en liten stund? Vi skjønner ikke hva han snakker om. Jesus visste at de ville spørre ham, og han sa, «Snakker dere om det jeg sa?» Om en liten stund ser dere meg ikke lenger, men om en liten stund igjen skal dere se meg. Sannelig, sannelig, jeg sier dere. Dere skal gråte og klage, men verden skal glede seg. Dere skal sørge, men sorgen skal bli forvandlet til glede. Når en kvinne skal føde, er hun engstelig, for hennes time er kommet. Men når barnet er født, har hun glemt smertene i sin glede over at et menneske er kommet til verden. Også dere er engstelige nå, men jeg skal se dere igjen, og hjertet deres skal glede seg, og ingen skal ta gleden fra dere. Slik lyder det hellige evangeliet. Det er veldig ulikt hvordan vi mennesker oppfatter tid. Alt etter hvilken alder vi har, hvilken situasjon vi er i, og hvilken emosjonell tilstand vi er, ikke minst. Når vi har det gøy og gleder oss, da er det nesten som om tiden går veldig fort. Mens hvis vi kjeder oss, eller har det litt tungt, så kan det virke som om tiden går veldig sakte. Jeg husker at da jeg var barn, så kunne tiden være veldig lang og gå langsomt fremover. Somrene var lange, og jeg kunne nesten ikke vente med å bli eldre og høyere. Men nå, når man har blitt litt eldre, så er det akkurat som om tiden går fortere og fortere. Den gjør jo egentlig ikke det, det bare virker sånn. Og noen ganger er det som om jeg bare vil sette på pauseknappen. Jesus sier disse litt underlige ordene. «Om en liten stund ser dere meg ikke lenger, men om en liten stund skal dere se meg igjen.» Og en liten stund, den kan jo både være kort og lang. I den tiden og situasjonen vi er i nå, så vil vi finne litt ulike holdninger. Noen er svært engstelige, men andre er ikke fullt så bekymrede. Men uansett hvordan vi forholder oss til situasjonen, så tror jeg mange opplever at vi er i en limbo-tilstand. Akkurat som disiplene, så er vi i et mellomrom. Og det kan være mye usikkerhet knyttet til når ting vil bli som normalt, når kan vi holde fest eller se hverandre på vanlig vis. Ikke bare er det uro og usikkerhet som preger situasjonen, men det er også adskillelsens smerte som blir tydelig for oss i denne tiden. Mennesker vi gjerne skulle vært nær, sett eller truffet ansikt til ansikt. Og slik får vi ikke gjort det på nett og på skjerm. Det er kanskje lettere å holde ut angst og ubehag hvis vi vet den skal forsvinne. Det er lettere å ta avsked hvis vi vet vi skal ses igjen. Og noen avskeder er verre enn andre. For en toåring med første dag i barnehagen, så er det ikke alltid gøy å si ha det. Men da hjelper det kanskje å høre fra en av foreldrene at «jeg kommer snart tilbake».
Litt vondere det kanskje å se barna sine forlate rede, og se dem flytte langt bort for å studere, kanskje for å se dem igjen om et halvt år eller helt år. Så det den aller siste avskeden, ved kisten eller graven, der vi også kanskje visker og håper vi ses igjen. Men hva slags ventetid det Jesus prater om i dagens tekst? Hvilken mellomtid det han forbereder sine disipler på? Og som ofte ellers så ligger det en dobbelthet i Johannes tekster. Både gjensynet med Jesus etter oppstandelsen og Jesu gjenkomst i fremtiden ligger til grunn her. Smerten ved Jesu død og lidelse, og gleden ved å se ham igjen påskedag. Det også jordens, menneskenes og verdens ventetid som kan være tøff, før Jesus skal komme igjen til oss. Der fremme en gang, til evig fred og glede. Tiden vi inne i nå en ventetid. Både med tanke på hva vi opplever i samfunnet, men også for kirkens del. Det som om vi stadig befinner oss på påskeaften, på påskelørdagen. Midt imellom langfredagens død og sorg, og oppstandelsens glede. Men vi ikke overlatt til oss selv i ventetiden. Også i denne tiden Gud til stede, nær overalt og i et hvert øyeblikk. Selv om vi ikke kan samles fysisk, eller akkurat her i kirkerommet i fellesskap. Og det tror jeg vi kan hente vår trøst fra. Det handler ikke om sted eller tid. For nærværet usynlig. Men vi kan også lengte etter og vente på Jesus og se ham slik han er. Det også tider hvor vi opplever at Jesus kan være skjult. Og limbotiden kan være tåkete, ullen og uklar. Dager med fortvilelse og sorg, før gleden igjen overrasker oss. Slik livets kontraster og vekslinger, og det tar ikke heller slutt med det første. Men vi likevel sett av Gud, og akkurat nå det kanskje viktigere å bli sett av Gud enn å se ham. Tro i dag kan bety å utholde at Guds rike usynlig. Troen kaller oss også til glede, tross den motstanden vi kan oppleve både i verden, men også innenfra oss selv. Troen kaller oss til å holde på håpet. Og hvor lang denne lille stunden og blir, det ikke lett å si noe om. Men vi har ved Jesu ord et håp om at han skal se oss igjen, og hjertene våre skal bli fylt av glede, og ingen skal ta gleden fra oss. Så handler troen både om det som ligger der fremme, da vi skal se ansikt til ansikt, i klarsyn og i lys, og med sløret trukket fra. Der det ikke vil bli snakk om noe mer farvel. Men det handler også om det som akkurat her og nå, i mellomrommet, ventetiden og limbo. Der vi all ullenhet og uklarhet også kan prøve å bringe lysets klarhet litt nærmere, og gi næring til troen, håpet og kjærligheten. Og kunne gjøre Guds rike litt mer synlig og tilstedeværende her på jord. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Song.
meget under dit liv og død er gro. Du vor ljuse dager, min længting, liv og sang. Du spår at Gud os lader en bedre vor en gang. Då med vigsla tunge, med kärlek heil och klar, allt utan brest och sprunge skall lova Herren vår. La oss be. Allmäktige Gud, i begynnelsen skapte du himlen og jorden. I dag er du oss like nær som på skapelsens dag. La oss se deg jordens skjønnhet og himmelens prakt. Gi alle mennesker visdom til å ta vare på ditt skapeverk. Evige Gud, i begynnelsen skapte du mennesket i ditt bilde. Lær oss å leve etter din vilje. Kom til dem som søker deg, og til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Vi ber for alle ensomme, alle som faller utenfor våre fellesskap. Trøst de sørgende og vær nær hos alle dem som strir med døden. Kjære Gud, himmelske Far, våre liv er i dine hender alene. Du følger oss gjennom dager og netter, i lys og mørke. Vi takker deg for de mennesker vi deler livet med. Vi ber deg, hold din kjærlighets himmel over oss, og styrk oss ved din nåde, til vi skal se deg ansikt til ansikt i det evige liv. Amen. La oss nå sammen be Herrens bønn sammen. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Dagens digitale gudstjeneste er til ende. Vi håper dette var en hyggelig stund for dere, og på gjensyn neste søndag.